Afrika er den eneste regionen i verden hvor sult og fattigdom øker på tross av 50 milliarder dollar i veldedighet. 80% av Afrikas bønder lever på mindre enn 1 dollar per dag, og over 40% av Afrikas befolkning mangler rent vann. Kun 2 av 5 barn fullfører en skolegang. I dag består over 2/3 av Afrika av ørken og semiørken. Ørkenspredningen rammer over 65% av Afrikas befolkning. I dag er nesten 90% av den opprinnelige skogen i Vest-Afrika borte. For hvert tre som plantes, hogges det ned 28 andre trær. Trærne brukes som ved, men er også en stor eksportvare til den vestlige verden, og ikke minst Asia. Hver person i vest bruker mer enn 200 kilo trevirke per år. Og i India og Kina øker etterspørselen enormt fort. Better Globe er et globalt selskap som tror på markedsdrevet velgjørenhet. Vi etablerer langsiktig engasjement i skogbruk som gir lokalt lønnsomme virksomheter og muligheter til å overleve uten bistand og bidrag. Til forskjell fra alle andre skogselskaper planter Better Globe trær i den tørre semiørkenen. Her finnes de dårligste forutsetningene for skogbruk, men her lever også de som er hardest rammet. Her finnes hverken jobb, skoler eller infrastruktur. De som lever i semiørkenen driver småskala jordbruk, men jorden er knapt dyrkbar, og de må gå flere kilometer for å finne vann. For å kunne etablere en treplantasje, borer vi etter vann og bygger vanningssystemer med hjelp av unik teknikk og eksperter på området. Våre kunder kjøper trær. Når det kjøpes 2 trær i donasjonspakken, gis det 2 andre trær til lokalbefolkningen i tillegg til 500 liter vann, bidrag til mikrofinanslån og nye skoler. Våre treplantasjer skaper mange arbeidsplasser for lokalbefolkningen. Trærne vi planter begrenser drivhuseffekten og minsker ørkenspredningen. Trærne binder jorda og forhindrer erosjon. Vi vil gi fattige mennesker mulighet til å drive sin egen virksomhet. Derfor tilbyr vi også mikrokreditt. For eksempel kan mannen i en familie arbeide for lønn i Better Globes plantasje, samtidig som kvinnen får et mikrolån og investerer i familiens jordbruk. Barnas utdanning er grunnleggende for å motvirke fattigdom og korrupsjon. Derfor bygger Better Globe skoler i samarbeid med Child Africa. Det som gjør Better Globe unikt, er at vi bidrar med hjelp og støtte til fattige og til miljøarbeidet i verden, samtidig som vi er lønnsomme og kan dele ut av det overskuddet virksomheten gir. Når du kjøper et tre, eier du treet. Allerede etter 5 år begynner avkastningen fra ditt tre å betales ut. Du bidrar til en bedre verden, samtidig som du tjener penger. Jo flere trær som plantes, desto flere arbeidsplasser blir skapt, flere familier kan få mikrolån, og flere barn kan få utdanning. Sammen med deg bygger vi fungerende samfunn i et av verdens mest utsatte områder. Better Globes mål er å plante 5 milliarder trær. Innen vi har gjort det, har vi bygd flere skoler og gitt mikrofinansiering til flere fattige bønder enn noen annen organisasjon har gjort tidligere. For å nå disse målene trenger vi din hjelp.